Ok, nu har vi massevis av aliens på skjermen. Men de rører ikke på seg. Så når vi tar Move Aliens, så er det jo bare de tre som bevekser. Denne funksjonen har vi jo her. Og vi når ikke til den der alien-gruppa hvis vi skal sette farta på aliensene. Men i stedet så kan vi bruke en lista til å sette farta på aliensene. Så det vi gjør da, det at vi går på kontroll der, og så går vi på for each item J in list, og da er det alien list. Så dupliserer vi den her og putter den inn her. Og da skal vi ikke ha alien der, men vi skal ha den her igjen. Den kan du sannsynligvis finne under variablene nu. Igjen, så drar du den over og putter den inn i stedet for alien. Vi ser om det skjer. Vent litt grann. Jeg vil alle aliens som begynner å røre på seg. På denne visningen så er det kanskje litt. Men ser at det ikke er nok med at de rører på seg, men de går også riktig nedover der. Men de var jo meningsløst tett pakket sammen, så du bør egentlig teste det ut på mobilen. Men i første omgang skal vi sette farten ned. Så vi setter alien speed til 25 der. Og det neste vi kan gjøre det er også fjerne alle de blokkene med alien 1, 2, 3. Vi trenger ikke noen enkelt alien som bare går her. Så når den treffer veggen da, så skal jo alle aliensene i denne alien-lista begynne å bevege seg i andre retning. Og så skal de også ramle ned. Så jeg har lagd oppsettet for det her. Det ligner på det som er for each item J her oppe. Men vi har både flyttet den ned, og vi har endret speeden til det motsatte når de treffer høyre vegg her. Så det her er bare for alien type 1. Men den løkka her, den trenger vi ikke å ha inne i den her alien type 1. Den kan vi legge ut i en egen funksjon som vi kan kalle for blir jo aliens løft at de går mot venstre, så tar bare den inputten inn i det. Så i stedet for den da, så trenger jeg bare å putte inn funksjonsnavnet der, aliens løft. Så når jeg skal, oi, nå ble det en duplisering, beklager. Så åpner den her, expand block. Det er jo akkurat det samme som står der, så jeg fjerner hele greia her. Og putter inn den der aliens left i stedet. Og helt like den her. Fjerner der. Og ta den der blokka der, putter den inn her. Og det vil funke, for den vil jo utføre akkurat samme oppgave. Så inn i den der jeg legger bare det her oppover. Inni den blokka som viser hva som skjer når den treffer venstre vei, altså når den er på vei tilbake igjen, så har jeg også lagd ferdig funksjon, eller det som skal skje. Det er jo at hver enkelt av de alienene inn i gruppa der skal først hoppe ned, og så skal den begynne å gå mot høyre. Det kan jeg ta ut, og så kan jeg putte det inn i en ny funksjon, akkurat som for det der, så kan vi kalle den for aliens right. Det er jo at de skal gå mot høyre. Det putter jeg inn der. Så i stedet for hele denne blokka der, så trenger jeg nå bare funksjonsnavnet, aliens right. Jeg putter den inn der. Vi gjør akkurat det samme inni her. Fjern det her.
I'll put in Aliens Right instead. Expand den där, fjern det som inne. Hvis du hadde noe som helst annet enn akkurat det her inni den blokka, så tar du bare og endrer det. Så det Aliens Right på den. Inn på den. Så det her gjør akkurat det samme. Type 2 og type 3 blir liggende litt stokket om her. Så. Og nå skal akkurat det samme skje med alle de aliensene. De skal, når de treffer veggen, så skal alle sammen begynne å gå andre vei, og først hoppe ned. Så, men det som også er litt for høyt her, jeg har testet det ut på mobilen, det er hvor langt de hopper ned. Så, og den her, det står 20 inni den blokka der. Så det skal vi endre bare rett og slett til 2 eller 3. Så change J's Y skal endres til 2 eller 3. Så når du begynner å komme til at du skal bruke masse aliens på en gang, så må du ta oss og gjøre dem, eller foreta foransvisningen din på mobilen. Det nødt ikke å sitte inn i det grensesnittet på nettet her, fordi det blir for tregt. Du kan jo alltid slauteste det der og se hvordan det virker, men det vil altså bli for tregt. Så det vil ikke vise det som egentlig skal skje. Det ser ganske kaotisk ut. Så enda har vi de tre aliensene som vi hadde i begynnelsen der, og dem kan vi bare rett og slett fjerne hvis du går inn i design, og så går du på stagen igjen. Så sletter du de aliensene som står på skjermen, altså den barna som står inn i alien type 1, 2 og 3. Trykk der, delete, og så fjerne den. Samme på alien 2, fjerne den. Du må ikke slette alien-typen, for den trenger vi for å klone nye aliens, så det er bare barnet vi skal slette. Så det er en par ting til jeg også har gjort her i programmet nu. Jeg har først gjort aliensene mindre. Et øyeblikk. Oi. Alle aliensene er nå på 20x20, i stedet for at de var på 25x25. Sant? Så hvis du ser på denne, så står det 20 der på høyde, og 20 på bredde. Og det gjelder også alien 2 og 3. Og det gjør at jeg kan ha flere aliens etter hverandre bortover skjermen. Så i bloksene her, når jeg går inn på Make More Aliens her nede, så ser du at jeg gjentar 11 ganger når jeg lager aliensene, at først er det alien type 2 som skal stå på Ylik 65, og så det her alien teller gange 23 pluss 10. Så det blir like den for alle den ene her, bortsett fra at dyverdien blir forskjellig. Så da får jeg plass til mange flere aliens og vandret. Så jeg håper du har fått med deg det her. Jeg skal legge ut koden så langt for det her. Og hvis du tester det ut på mobilen, så vil det se ganske bra ut nå. Lykke til!